skal jeg gjøre? Du kan låte som den allerede er gjort. Hvis alt du trenger må vekk, hvem får det unna? Du kan håpe noen andre tar det hele bort. Men her er et forslag som ordner det meste. Vi slår oss sammen til alles beste. Rullet som torden, ja her kommer vi. Som et dagblokk mot tid når det suser forbi. For sammen er vi sterke, og forlag sted på sted. En for alle, og alle for en. Ser du en venn har det vondt som ofte hender? Kan du se at han føler seg ensom og tom? Men gjør du det som du bør med gode venner? Som du ser, han er en som mange bryr seg om. Men her er en løsning som ordner det meste. Vi slår oss sammen til alles beste.